Her det jo ingen. Det ingen som rigget opp her. Jeg synes det blir litt gærent at vi tar det som pizza og liksom sånn Louis C.K. amerikansk komiker intro nå. For det jo lenge til show. Ja, jeg enig i det. Det vel vanlig at man går mye mer rett på, eller? Ja, ja. Det jo det som hele poenget, at man tar seg en pizza, går, og så går man inn, så allerede publikum her, så går man rett på. Ja. Så hvorfor i helvete vi gjør det her nå, så lenge før? Hvorfor gjør du det, Chris? Det fordi du må gjøre ting i stand selv. Det ikke noen som kan rigge opp stoler og sånt. Det må du gjøre. Ja, jeg skal rigge og alt sånt, ja. Da kan vi ikke filme intro-video rett før. Kan du ta altså rigge? Da må vi gjøre alt om igjen, da. Ja. Etterpå. At hvis du rigger da stoler og sånn før folk kommer, og så tar jeg og filmer på vei inn, og så er publikum her, så går jeg bare rett på scenen, sier hello New York. Eller, det en joke da, men Oslo. Jeg har ikke tid til det, for jeg skal spise. Så jeg må gå nå, det står klart. Da. Ja, da rigger jo jeg da. Da får ikke jeg til, hvordan skal du tenke det da? Da må vi bare ta den vi har nå. Da må vi ha den vi har nå? Ja. Så du skal klippe inn den? Og bare spille alt du, en gang til da. Bare ja, mye kulere. Den vi bruker nå? Ja. Vi kan ikke, hvis vi, da har vi den, og så skal du klippe den inn som om jeg går rett på. Men det jo dagslys ute. Jeg har jo ikke showet på dagtid. Men du kan, hvis du skruer ned på noen greier, på fargene, så ser det ut som kvelden. Greier du det, Chris? Helt ærlig? Får du skrudd ned fargene? Helt ærlig, sånn at ikke det ikke blir revet når jeg ser det. Jeg tror det null problem. Ja, men da kan vi ha den samme, da. Da, ja. Ja, da skal jeg godta det. Da har vi samme, så tar du ned det ekte lyset til kveld, og så gjør vi den introen. Mm. Men da kan jeg, da kan jeg gå inn bakdøren i stedet, sånn at jeg går... får du fulgt meg bak da, Chris? Kan vi klippe inn at da følger du meg mens jeg går gjennom publikum opp på scenen? Ja, de kameraene her står på stativ, så jeg får ikke... De står på stativ, ja. Ja, det jo et problem. Underveis i showet står de på stativ. Underveis i showet så står de på stativ? Nei, egentlig så må vi bare gjøre det nå, tror jeg. Hvis du går nå opp på scenen, så kan vi klippe til show. Jesus, men det jo ikke publikum her. Men hvis jeg tar mobil da, og filmer selv, litt sånn NRK P3, at alt er litt sånn flermedialt da, sånn, vi har sett det. Samme medium da. Mobil og kamera, det ett medium. For helt ryddig nå da. Vi bruker den introen vi har, du slår av lyset, og så tar vi... Så, det høres helt dumt ut da, og så kan du klippe da inn at jeg filmer introen min på mobilen. Ja. Ja. Og så kommer de kameraene i stativ inn, da. Men det går. Det går jo, for vi følger etter, så det eneste som er skiftet er at vi ser deg ansikt. Hvorfor er du? Ansikt. Nå er du engasjert. Skulle ikke du spise? Jo, men jeg trenger ikke å dra helt ennå. Jeg stikker og spiser, jeg. Ja. Ja, men takk. Så ses vi på show, da. Ja, du skal styre lyden, i hvert fall. Ja. Ja. Jeg kommer ned litt før. Hva gjorde du utenfor her nå, da? Jeg bare var med ned, og se hvordan det så ut. Velkommen til Tutti Frutti Land! Så
nydelig å se så mange fantastiske mennesker her. Og da er vi i gang liksom. Det er dette showet her da. Det har vært et helvete, det kan jeg bare si med start. Og i dag filmer vi. Det har ikke gjort noe, altså, det noe mindre helvete. De kamerafolka som har vært der, i stedet så satt de så på Torturious videos på YouTube for å lære seg. Jeg hører sånn engelsk, sånn der, push that button, then that. Altså, det er helt krise liksom. Og det er sånn det showet har vært. Det har vært krise fra start. Det har vært et rent helvete. Jeg lagde showet, så tenkte jeg sånn, faen, jeg... Altså, nå er det så mye sånne store show, og alle etablerte komikere har folk i ryggen, det er busslass med tekstforfattere, det er så jævla glamorøst hele greiene. Så tenkte jeg, faen, jeg gjør alt selv. Skriver alt selv, gjør alt selv, booker, turné, og fly og billetter, alt sammen, folk som skal filme, alt, jeg gjør alt selv. Så er en god venn av meg, Martin Beyer Olsen, som sa, det er en dårlig idé. Og jeg er enig med han nå, for det har vært et helvete. Det har vært krise hele veien. Jeg har lært mye, altså. Det, sånn, det første jeg lærte var jo sånn, å faen, jeg har glemt lydmann, ja. Så må jeg gå til Martin Beyer Olsen og si, kan du være lydmann? Så sier han sånn, det var det jeg sa. Du burde ha folk i ryggen som hjelper deg med det. Så det har, altså premieren da, som var her, så plutselig så kommer det da et lys ut bak her. Du ser ikke at det er noe lys der. Det kan komme et Meglite-lys ut på alle dere som lyser opp hele salen. Det visste ingen av oss. Men det kom da, og jeg bare, hva faen er det? Og publikum, hva faen er det? Og alle hjalp de da på premieren og prøvde, hva faen er det? Og så bare, var det noen rødlegger og noen sånne der håndverker her som bare aldri sett det der før. Og så det var bare krise hele greiene. Og det viser det da, det jeg lærte da, var at hvis brandalarmen går, så er det da i røykvarslerne, så er det Meglite-lys da. Sånn at vi skal finne frem hvis det blir mørkt. Det lærte jeg. Så jeg har lært mye, det kan jeg si. Så når jeg hadde show i Kristiansand også, så bare, ja, driver og rigger scenen, og så sier jeg bare, ja, kan vi ikke teste litt med scenelys? Men jeg har ikke scenelys. Du har ikke scenelys? Ja, men det er jo lyskaster og sånn. Ja, det går direkte på publikum. Så sier jeg, hva faen, men jeg, så jeg er i mørket, liksom? Ja. Det er du. Så sier jeg, men kan vi gjøre noe med det? Ja, jeg kan ta og slå alle lysene. Og så tar vi stearinlys på scenen. Så tenker jeg, faen, det er en dårlig idé. Men da lærer jeg, ok, jeg må ringe scener og spørre, er det scenelys? Det trodde jeg var liksom sånn, det var en del av pakka. Så når jeg skal til Stavanger dagen etter, så ringer jeg da Stavanger scenen og bare sånn, jeg må bare forsikre meg om at det er scenelys. Så sier han der i Stavanger bare sånn, ja, selvfølgelig er det scenelys. Er du helt idiot, eller? Så blir jeg idiot, da. Jeg kan ikke begynne å forklare, men Kristiansand så var det ikke det. Altså, alt bare går sånn, og de her lappene av dette inne, alt går til helvete hele tiden. Det har vært krise fra start, og Martin Beyer Olsen på lyd. Det er ikke en bra lydmann, det. Det er en bra komiker, men faen dårlig lyd. Det er bepiper, har du opplevd det? Beep! Ja, det er et helvete. Det har vi kvittet oss med. Kanskje, vi får se. Så alt går til helvete hele tiden med dette showet. Så det er veldig hyggelig at så mange kom for å se på dette her. Og det er jo ikke noe sånn at karrieren min går opp. Og det er ikke sånn, å, se Lars før det tar han. Nei, det ser Lars før det går helt i bånd. Altså, jeg var sånn, jeg så det siste showet før det gikk helt i grus for den. Ja, det var der, var der. Så det er jo den opplevelsen da. Og det er jo en slags opplevelse det også. Men det er så mye jeg kan være nervøs for, da. Det er det som er poenget. Altså, jeg kunne vært så jævlig nervøs før premiere, og i hvert fall når alt har gått så til helvete, så er det så mye jeg kan være nervøs for. Problemet mitt er at jeg blir faen ikke nervøs. Blir ikke det. Og det er ikke noe sånn kokk i sånn, fy faen, blir ikke nervøs og sånn. Jeg har så lyst. Altså, er det noe jeg har lyst til, så er det å gå på scenen her i dag og si sånn, fy faen, alle dere har kommet for å se på meg, jeg er så nervøs, og så kommer dere for å se på lille meg, liksom. Jeg er ikke nervøs, jeg er i hvert fall ikke liten. Jeg er et freak, jeg er to meter, over to meter. Jeg tør ikke å måle meg lenger i frykt for at jeg fortsatt vokser. Altså, jeg er så høy at ingen av dere kan se at jeg har fått måne. Ikke så ser jeg? Jo, måne? Ja. Det er ikke noen skinn. Det er ingen skinna folk over 30 som bare har, ja, bare skinna frivillig. Nei, i hele tatt. Så det er sånn det er, altså. Jeg må bare si det, for det har jeg sagt på de andre showene, så kommer det alltid folk etter show som også har hårtap, da. Så kommer det, fy faen kult, og med det hårtap-greiene, og... Vi har mye å snakke om. Nei, vi har ikke det. Vi har ikke det, altså. Vi har ingenting å snakke om, egentlig. Og det er så irriterende, sånn, jo, men alle måneder drar, og... Ikke sant? Det er det jævla greiene der.
bare ikke kom til meg etter show liksom. Jeg har ingenting å snakke om. Altså, og jeg har ikke hårtapp heller. Det må jeg bare understreke fra start her. Altså, jeg er såpass høy at jeg har vokst igjennom mitt eget hårfeste. Det er en helt annen greie. Altså, før, og det har jeg bevis på, for før jeg fikk måne så hadde jeg ikke skjegg. Men etter jeg fikk måne så fikk jeg skjegg. Så det håret jeg nå har her da, det er det jeg tidligere hadde på siden. Og det jeg nå har på siden var det jeg hadde på toppen da, på en måte. Så jeg liksom, gjennom det, ja, det skjønner. Anyways. Jeg prøver å bli nervøs da. Det er det som jeg har vært greia med. I dag tidlig, og så våkner jeg opp, så bare tenkte jeg, faen, nå skal vi filme det her, og jeg har lyst på en nerve. Så tenkte jeg, ok, da får jeg gjøre det beste ut av det. Så jeg tok opp et forbrukslån. Kjørte på, bare fikk den nerven der da. Og det forblir jo det liksom. Men nerven var liksom ikke nok. Så jeg tenkte, faen, jeg må gjøre noe mer. Så da bare, ok, da tar jeg med pistolen. Så går jeg ut på gata. Så bare peker jeg på folk med pistolen. Og jeg har gjort det hele dag, gått rundt, bare sånn, pek på folk. Jo, bare gått rundt sånn har jeg gjort i hele dag. For det er jo ikke lov med pistolen, jævla nisselandet her, ikke sant? Men jeg bare peker på folk, altså folk blir nervøse, men jeg blir ikke nervøs. Jeg blir ikke nervøs liksom, jeg ringte mamma, jeg går med pistol, jeg blir faen ikke nervøs, mamma! Blir ikke det altså. Hva heter du for noe? Hæ? Jonas Hyggelig. Jeg er i gang med crowdwork. Men så enkelt gjør jeg, så vant til å være på scenen da. Det er det jeg mener. At det er sånn vanligvis når jeg går på scenen, så går jeg bare på scenen og bare sånn, vet du faen hva jeg skal si en gang. Men i dag så går jeg på scenen med noe jeg har forberedt, så jeg kan ikke skjønne hvordan det kan gå til helvete. Jeg fatter det ikke. Så bare starter jeg med crowdwork, for det er helt naturlig for meg. Jeg står så jævlig mye på scenen. Og jeg kan forklare til dere som ikke vet hva crowdwork er, hva det er da. Det er liksom da når komikeren bryter den fjerde veggen, og så snakker jeg da direkte til publikum da. I dette tilfellet Jonas, og så går jeg da på Jonas, snakker med Jonas, og så innhenter jeg da informasjon på Jonas, for å lage da morsomme punchlines på Jonas. Det er ofte en hit blant publikum. Det er det! Ikke sant? Så hva jobber du med? Mediegrafiker. Allerede nå, altså Jonas mediegrafiker, allerede nå har jeg nok informasjon til å lage en morsom punchline på Jonas. Det skal jeg ikke gjøre. Ja, men det er ikke sånn type show. Jeg kan gjøre det, men det er ikke sånn type show. Jeg kunne gjort det, men det er ikke sånn type show. Her sitter en mann og en kvinne ved siden av hverandre. Jeg kunne sagt til dere bare sånn, oi, er dere to sammen? Uavhengig av hva dere har svart, så har jeg sagt sånn, hun sa ja, og han sa nei. Hvorpå punchline kunne vært sånn, nei, der tror jeg ødela det forholdet! Folk hadde ledd. Jeg velger å ikke gjøre det, for det er ikke sånn type show. Jeg så når jeg gikk på, så kom det en for sent inn her. Jeg kunne stoppet show og sagt sånn, oi, ja, du kommer nå, ja. Du trodde tidspunktet for dette showet var oppe for tolkning! Folk hadde lett. Jeg velger å ikke gjøre det, for det er ikke sånn type show. De showa får du på Latte, på Aker Brygge, på Kulturhus, overalt. Og de showa koster 550 kroner per billett. Jonas, så tenker du, hva slags show er det her egentlig da? Det skal jeg fortelle deg nå. Det heter Tutti Frutteland, litt rar titel. Men Tutti Frutteland, Jonas, det er meg. Ikke deg. Det kan være deg hvis vi blir kjent med hverandre, men Tutti Frutteland er noe jeg bruker for å være en best mulig versjon av meg. Tutti Frutteland har jeg brukt helt siden jeg var liten. Tutti Frutteland skiller utbrenthet fra sliten. Tutti Frutteland er konklusjonen og refleksjonen. Og når jeg er alene, Jonas, da er jeg Lars. Der falt Jonas av. Så enkelt var det. Mange andre som faller også. Jeg ser noen bare sånn, hva i helvete er det som skjer her? Hva er det jeg har betalt for? Dere skjønner hva Tutti Frutteland er etter hvert, så det er ikke noe problem. Det bekymrer meg ikke over. Det jeg bekymrer meg over er at jeg nå skal også informere om at jeg faktisk skal ha Henrik Ibsen som rød tråd. Og noe sier meg at jeg ikke umiddelbart kommer til å samle rommet igjen med den informasjonen. Så det er et problem. Men jeg må ha Henrik Ibsen som rød tråd, det må jeg bare ha. Fordi at når jeg lagde dette showet her, så møtte jeg tilfeldigvis fetteren min. Det er ikke vanlig at jeg snakker med fetteren min, så jeg bare, faen, det er hyggelig og bla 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 bla. Og så var samtalen ferdig, jeg er på vei til å forlate samtalen. Så roper fetteren min etter meg, Lars, du vet at du egentlig ikke heter Berrum til etternavn. Så ble jeg sånn, hva faen? Får jeg vite i voksen alder av fetteren min at jeg er adoptert? Det er jo sinnssykt i så fall. Og så sier fetteren min, nei, slapp helt av. Jeg sa, ikke du, men bestefaren din ble adoptert. Du heter egentlig Bratland til etternavn. Det er der du får dine kreative aner fra. Så sier jeg, Bratland til etternavn, kreative aner? Ja, for faen, han der transen Erland Bratland som vant Norske Talenter, som var med Melodi Grand Prix, han er faen meg kreativ. Er jeg faen i slekt med han? Jeg har slekt med kommersk hjerne, tenkte jeg. Og så sier fetteren min, nei, faen, ikke han liksom, men du er slekt med den verdenskjente norske kunstneren Jakob Bratland.
Han er du i slekt med. Og når jeg går hjem fra den samtalen, så tenker jeg når jeg legger meg, så bare, fader, Jakob Bratland liksom. Det må jo være den røde tråden i showet mitt. Og så googler jeg Jakob Bratland, han er dritstor, har masse malerier på Nasjonalgalleriet, og jeg bare, wow, jeg er født inn i kultureliten. Det er jo derfor det er det geniet jeg er, det har jo ikke jeg visst før nå. Men nå fikk jeg jo svarene på det, så jeg bare, dette er jo helt vilt å få vite. Så tenker jeg, ok, jeg googler mer, jeg leser om Jakob Bratland, og han har levd et jævlig kjedelig liv. Dritkjedelig liv, så jeg tenkte, faen, det her kan ikke være rød tråd. Og så ser jeg, når levde Jakob Bratland da? Jo, cirka samtidig som Henrik Ibsen. Ja, da kan jo Henrik Ibsen være rød tråd da. Og det er jo ikke søkt engang, altså, det er en slags familieplikt. Og så kan dere sitte her og tenke, ah, faen, det er jo fortsatt rart at Henrik Ibsen skal være rød tråd i et stand-up show. Da vil jeg kontre med å si det samme som Bent Griffenfeldt sier i Peer Gynt. Hvor utgangspunktet er galest, blir titt resultatet originalest. Så la oss kjøre Ibsen som en fuckings rød tråd. Mine damer og herrer, nok en gang, velkommen til Tutti Frutti Land! Så sitter jeg her da. Lars Bratland, 32 år. Og skal ha mitt første stand-up show. Hæ? Har ikke showet startet enda, tenker folk liksom. Men selvfølgelig har det ikke startet. I medias rest er for kidsa liksom. Når du har bikket 30, så liker du en par hundre sider med god etablering før du trekker stil. Akkurat der er jeg litt mer Fjodor enn Henrik faktisk. Ikke le av den, Jonas, den skjønte ikke du. Den gikk rett over biggen din. Du skjønte ikke det. Fjodor Dostojevskij tenkte jeg på, så sammenlignet jeg det med litterære verkene til Henrik Ibsen. Ja, det var mange navn, og mye rart. Det var mye fremmedord. Ja, det var det. Ja, du vil at jeg skal starte showet? Ja, ja, Jonas, slapp av. Vi skal starte dette showet her. Jesus. Akt 1. En scene som er egnet til humor. En kammerslig, smukt og smakfullt dekorert scene. I forgrunnen et tomt mikrofonstativ. Like bak en stol med en såkalt komiker i. En byste står på en liten krakk ved siden av stolen. Der står også en bamse. Lukten i rommet er trang, men samtidig skarp. Publikum er usikre. Det er derfor på tide at denne mannlige komikeren starter dette jævla stand-up-showet. Og det skal jeg gjøre! Går det bra, Oslo? Ja! Har vi det bra? Så deilig! Jeg har blitt eldre, som sagt. Jeg har bikket 30. Og det er to ting jeg får høre veldig mye i det jeg bikket 30. Og det er, Lars, nå er du passé. Touché, pleier jeg å svare. Men inni meg så føler jeg litt på det. Og så tenkte jeg litt mer over det. Så tenkte jeg, faen, fuck it. Altså, man blir eldre, og så kommer det nye krefter. Sånn er livet bare. Den andre tingen som jeg pleier å få høre er, Lars, du vet at du faktisk er en del av millenniumsgenerasjonen. Det provoserer meg. Jesus Christ, altså, jeg levde i 20-årene uten å vite hvilken generasjon jeg tilhører. Når jeg bikket 30, så er det bare sånn, du vet at du er en del av millenniumsgenerasjonen, ikke sant? Og så har du X og Y og Z-generasjon også, men du har ikke en del av ironigenerasjonen. Hvor faen kommer det herfra? Altså, jeg føler at det er bare nok et eksempel på menneskets hig om å frata oss vår individuelle status. Alt skal settes i fuckings bås hele tiden, liksom. Men jeg er meg selv helt. Ikke stykkevis og delt. Jeg tar mine helt egne valg hele tiden. Jeg er faen ikke en del av noen fuckings generasjon. Og jeg blir kvalm, for jeg vet hvem som tar utnyttelse av disse generasjonene. Og jeg nekter at reklamebyrået Try skal powerpointe meg inn i en samlende slide kalt Millennials. Det skjer faen ikke. Jeg gjør mine helt egne valg. Alt i livet mitt har vært fuckings tilfeldig. Ikke noe generasjonsbetinget i det hele tatt. Altså, jeg har vært på landslag i karate. Ja, men for faen, helt tilfeldig, jeg startet på det. Det var ikke noe sånn generasjonsbetinget. Jeg startet på karate fordi fatteren ble mobba da han var liten. 7 år gammel så kastet han meg inn i en karateklubb og sa lærer å slåss, liksom. Jeg vet da faen hva han drev med. Det er et annet spørsmål, liksom. Det var sånn tjetjensk inspirert generasjonshevn, hvor han skulle lage en 2 meter høy predator som skulle utslippe mobbere. Jeg vet ikke. Den gateversjonen av Bondevik-regjeringen sitt mobbeløfte. Jeg aner ikke hva han drev med, men det var tilfeldig. Sykepleiestudiet. Jeg bare, ja faen, jeg har lyst til å studere. Jeg søkte på masse kule studier, men jeg visste jo faen ikke at man måtte rangere søkene i samordnet opptak. Så jeg hadde bare sykepleien øverst, jeg. Så kom jeg inn på det, så bare, fuck it, da startet. Og så ble jeg sykepleier, og under studiet så møtte jeg da noen improteaterfolk som sa sånn, bli med og spill improteater, da ble jeg. Og så ble jeg, ja faen, da blir jeg med på det. Tilfeldig. Ingenting har noe med generasjonen min å gjøre. Det er ingen som kan komme og si til meg sånn, åja, så du var på landslag i karate, og så blir du sykepleier, og så blir du komiker. Du er millennials, du.
Nei, for faen, jeg har ingenting å si. Og så blir jeg sånn da, ok, hvis andre kan lage disse generasjonene, så tenker jeg, faen, da kan jeg også gjøre det. Og det har jeg tenkt å gjøre her i dag. Og det første jeg skal gjøre når jeg lager en helt egen generasjon, er å drite i reglene for hva som definerer en generasjon. Jeg skal putte alle mellom 0 og 50 år inn i den generasjonen. Det vil si alle dere. Og den generasjonen skal jeg kalle «Vær deg selv nok er nok». Det er en forferdelig generasjon. Altså, det er den, altså, du trenger ikke å ta livsløgn til denne generasjonen. Du trenger bare å pirke bort i livsløgnen, så blir du krenka og begynner å gråte. Altså, det inkluderer meg. Alle vi som sitter i rommet her, er så jævlig vi er. Jonas, spesielt deg. Bø, jeg blir kvalm av trynet ditt. Vi er forferdelig, inkludert meg. Vi er en forferdelig generasjon. Åh, vi gråter og blir krenka hele tiden. Æsj, kvalm generasjon. Trodde jeg. Jeg trodde det. Helt til jeg leste en sak fra det amerikanske samfunnet. USA of S, eller hva faen det heter. Leser en sak om en mor som har kalt datteren sin A, B, C, D. APCD, uttalte hun det. Ja, det er helt sant. Det er sikkert lest saken. Hun kalte datteren sin APCD. Ok, for fuck. Og APCD, stakkars, hun ble mobba faen overalt, hun. Trikk, buss, faen, alle offentlige rom, så ble APCD mobba. APCD måtte være alene hjemme for å ikke bli mobba. Og jeg er sikker på at hvis APCD hadde notert navnet sitt for seg selv på rommet, så hadde hun begynt å mobbe seg selv umiddelbart. Jeg aner ikke. APCD. Og så tenker jeg, er det det samfunnet jeg vil leve i? Hvor en ung kid blir mobba på grunn av navnet? Det er faen ikke det. Kanskje det er bra med den krenkegenerasjonen vi er. Kanskje det er noe positivt i det. Fordi jeg har selv en kjæreste. Med noen navneforslag på vårt fremtidige barn. Da. Og øverst på den lista... Så står navnet Geir Ekel. Det er helt ekte kjæreste med puls og alt sånn, og hue og hjerne og alt sånn. Hun ønsker at vårt fremtidige barn skal hete Geir Ekel. Smak litt på det. Liksom, har Geir Ekel kommet hjem fra fengsel? Når skal Geir Ekel inn i fengsel igjen? Altså, det går ikke an å si Geir Ekel uten å si fengsel. Og så er det mange som kan tenke sånn, noen kjenner fra podcast og sånn, og vet at jeg har en bosnisk kjæreste som tenker, ja, men det er jo et bosnisk navn, det er jo fint. Ikke et bosnisk navn. Hun synes bare det er fint generelt. Det er ingenting med Bosnia å gjøre. Det er masse andre ting som har med Bosnia å gjøre. Altså, er det noen bosnere her? Bra. Ja, men for faen, 50-50 er mafia der. Altså, det er umulig. Altså, jeg kan ikke begynne på det. Men det er masse andre. Jeg visste faen når jeg ble sammen med kjæresten min, så tenkte jeg bare sånn, jeg er en vanlig dame. Og etter hvert så sa hun sånn, du vet, jeg er fra Bosnia. Jeg bare, ja, ok, så er du fra Bosnia. Jeg visste faen ikke har vært noen krig der eller noen ting. Jeg bare tenkte at da har de kommet hit som arbeidsflyktninger, eller vet du, faen, eller bare frivillig, for det var kaldt. Jeg vet, jeg aner ikke. Så jeg var helt naiv på det, og ble sammen med hun og tenkte at liksom, Europa har alltid vært Europa for meg. Da. Jeg tenker ikke at det er noen kulturforskjeller. Helt til jeg skulle besøke da, familien hennes i Bosnia, som var start av innlandet i Bosnia, der familien er fra. Det er fly til Zagreb, og så er det en minibuss inn i landet. Og ved passkontrollen over grensa, så kommer de inn i bussen og leser opp passet. Og når de leser opp det norske passet, så begynner alle å le i bussen, for det er rart at en nordmann vil inn når alle vil til Norge. Så begynte jeg, åja, faen, er det såpass stemning her nede? Og det jeg ikke visste heller, er at når folk tar imot besøk der nede, så er det hageparty det går i. Det er hageparty fra 8 om morgenen til 8 om morgenen. Det går bare fuckings rundt hele tiden. Pivo, som er øl, og så er det mat, og så bare kjører på. Og for meg så blir jeg jo sliten etter hvert, så jeg tenker, faen, nå må jeg bare trekke tilbake på hotellet. Så jeg går ut av det hageparty, bare sniker meg unna. Det kan man gjøre i norske hageparty. Jeg kan være med familien min, jeg kan være borte i 2 dager fra hageparty, uten at de merker det. Så jeg bare sniker meg ut, og i det jeg holder på å forlate hageparty, så hører jeg morra til kjæresten min rope, Lars, hvor skal du? Så snur jeg meg, og da er det akkurat som å se på dere nå. Bare dobbelt så mange i det jævla hagepartiet, selvfølgelig. Og alle stirrer på meg, så da tenker jeg, faen, nå har jeg gjort noe gærent, ikke sant? Helt, og da blir jeg sånn, da må jeg lyve. Det er som når du blir ringt når du sover. Sover du? Nei, jeg sover faen ikke, ikke helt tatt. Det er sånn, ja, men klokka er 2 på natta, jeg skjønner at du sover. Nei, jeg står opp 1 hver natt, jeg bare... Bare du nekter for at du sover, liksom. Sånn ble jeg der, da. Så jeg bare, hva er du skal? Så jeg bare, jeg skal lade mobilen, sa jeg. Og ingen kan engelsk eller norsk, så det bare må oversettes, da. Så jeg hører bare itch-lydene spre seg rundt i lokalet. Og jeg bare, hva faen skjer nå? Så ser jeg onkeren reise seg, løpe opp i huset, så tenker jeg, faen, hva skal han nå? Kommer tilbake med lader, og så sier mora, du kan lade her.
Og det er veldig vanskelig med sånn norsk, gebrokken, bosnisk aksan å vite om det er en trussel eller et hyggelig tilbud. Det er umulig. Du kan lade her, jeg aner ikke. Og jeg fryser litt, liksom bare, faen, hva skal jeg gjøre nå? Altså, jeg vil bare på hotellet slappe av, ta meg en bæsj og en prell. Altså, men jeg kan, ingen kan jo faen engelsk eller norsk. Jeg kan ikke begynne sånn, I got the poo-poo and a prell. Have you tried snus? Jeg kan, orker ikke det greiene der. Så jeg fryser jo da. Og så sier plutselig mora til kjæresten min bare sånn, er du trøtt? Så tenker jeg, ja, endelig så hjelper du meg. Ja, det er trøtt jeg er. Nå snakker vi samme språk her. Og så blir det oversatt, itch-lydene sprer seg. Så ser jeg faen meg onkeren reise seg igjen. Så tenker jeg, faen skal han nå? Løper opp i huset. Og det er helt sant, kommer tilbake med en fuckings madrass. Som han legger da ved siden av hageparty. Og så sier faen meg mora, du kan sove her. Og nå vet jeg at det er en trussel. Altså, det er ikke noe vei tilbake. Så jeg må da late som jeg sover. Altså, faen så flaut. Altså, norsk turist for første gang ned til en familie. Har så mye penger i lomma, jeg ble så sliten. Altså, jeg er så jævlig flaut, liksom. Og jeg vet ikke hvor lenge siden dere har latt som dere sover. Altså, det er vanskelig man skal tro. Altså, jeg ligger bare sånn i tre kvarter og bare sånn på magefølelse. Bare, ja, nå holder jeg vel, liksom. Jeg er jo faen ikke trøtt i det hele tatt. Så jeg må liksom reise meg sånn etter tre kvarter, sier sånn. Ja, det var godt, liksom. Og det er jo der jeg skjønner kulturforskjellen mellom Bosnia og Norge. Alle, de er for snille. De er så jævlig snille at det blir slitsomt for en nordmann, da. De er så drit på hele tiden. Og det toppet seg dagen etter når vi skulle ut og de skulle vise meg byen sin. Og det er en kjempefin by, absolutt, og alt det der. Men det er jo da VG-overskrift før jeg drar den, at det er sånn 50 grader, at sandalene står igjen i asfalten og sånn. Så jeg svetter jo ihjel, ikke sant? Så tenker jeg, faen, jeg tar av meg bare overkropp. Jeg bare gjør det. Alle andre har jeg på t-skjorte, fordi jeg er vant i varmen. Så legger jeg liksom t-skjorten i totebaggen til mora til kjæresten min. Og vi går videre. Alt er hyggelig, alt er fint. Og så sier mora til kjæresten min sånn, du, nå skal vi snart innom en baker. Og jeg bare, ja, så kult, da kan jeg ta t-skjorten min. Jeg kan ta på en trøye når jeg skal inn hos det, liksom. Det har jeg lært fra fatteren når vi var i Gran Canaria når jeg var liten. Ha på deg skjorte på restaurant, ikke sant? Nei, jeg vil ikke. Sånn, ikke sant? Helt annen historie, kommer et annet show. Så er jeg liksom sånn da, så går vi bortover der, og så nærmer vi oss bakeren, jeg ser bakeren, og så sier liksom mora til kjæresten min, ja, der er bakeren og sånn, så jeg bare, ja, jeg ser bakeren, nå kan jeg ta t-skjorten min, og så snur hun seg, så sier hun, du trenger ikke t-skjorte på bakeren i Bosnia, som er en rar setning. Så jeg bare, faen, altså, det høres som en barnebok, liksom. Ternekast 5 av Dagblad, liksom, trenger ikke t-skjort på bakeren i Bosnia. Hva faen er det for noe? Så jeg bare, jo, men jeg kan ta den, liksom. Nei, du trenger ikke t-skjort på bakeren i Bosnia. Nei, jeg skjønner det, liksom, men nå, jeg bare tar den, og følge begynner å stoppe opp, og det blir noe sånn oversetting, og så, hvem faen er det? Nå er det Lars, liksom, over 30, har lyst på t-skjorten sin tilbake. Er det mulig? Jeg driter om jeg er faen i Hokksund, Drammen eller Oslo. Nå er det bare sånn helt isolert. Jeg har lyst på t-skjorten min tilbake. Er det muligheter for det? Nei, da, jeg trenger ikke t-skjorten på bakeren i Bosnia. Så skal alt oversettes. Alle står og snakker bosnisk til meg. Og jeg vet, da faen, jeg kan ikke bosnisk. Men jeg vet at alle sier, du trenger ikke t-skjorten på bakeren i Bosnia. Ok, da får jeg ikke. Jeg får faktisk ikke tilbake t-skjorten min. Hva faen? Alle andre har på t-skjorte. Det er bare 2 meter høye dumme turisten som går sånn i bar overkropp med sånn jævla dårlig tred kropp. Faen, så likblek inn der. Jævlig nasty. Og så går jo jeg og skal bestille noe. Alle bestiller noe, så skal jeg bestille noe. Så sier han bare sånn, one børek, please, sier jeg. Og så sier han bak skranken, sir, please take on a t-shirt. Så går jeg tilbake til mora. Så sier jeg, du, nå fikk jeg beskjed om å ta på t-skjorten. Kan jeg få t-skjorten min nå? Nei, du trenger ikke t-skjorte på bakeren i Bosnia. Nei, men nå er det bakeren i Bosnia som forteller meg at jeg trenger t-skjorte på bakeren i Bosnia. Og så blir det begynt å bli oversatt igjen, og familien hisser seg opp. Så sier jeg, men drit i å hisse dere opp. Jeg har uavhengig av dette lyst på t-skjorten min! Er det mulig? Og så kommer hele følget opp til bardisken, så blir det en helvetes diskusjon med bakeren i Bosnia og familien om jeg, han ene dumme fyren i bar overkropp, skal få tilbake t-skjorten sin. Så trakk jeg meg unna, så tenkte jeg, det har vært krig her, jo. Dette her har ingenting med navnet å gjøre. Kjæresten min vil at vårt fremtidige barn skal hete Gay Rekel. For de synes det er så fint. For det er jeg like baklengs. Eller liker jeg da. Altså, det er, hvor insane det er. Men det er... Hun mener det. Oppriktig at det er fint.
Og si at vi går på et kompromiss da, kaller vårt fremtidige barn Gay Rekel. Og vi sender da han, eller hun, eller hva faen det er, til barnehagen. Så vi at Gay Rekel skal ikke komme gråtende hjem fordi at den blir mobba på grunn av navnet. Jeg vil jo at Gay Rekel skal komme lene hjem og si at jeg har blitt hyllet for deres kreative navneforslag. Det er jo det samfunnet jeg vil leve i. Så kanskje det er bra med denne krenkebølgen, kanskje vi er inne på noe. Men jeg skal være den første som sier at jeg har ikke alltid tenkt meg om. Det er ikke lenge siden jeg la ut dette Instagram-bildet. Jeg skal vise det til alle, altså. Jeg skal vise det rundt, men det er da fra nrk.no. Så jeg en sak, tre jenter i hvitt tøy, som sier av overskriften «Konseptet russetiden har blitt så trist». Så synes jeg det var litt artig at alle hadde på seg hvitt tøy. Så la jeg ut det caption da, men konseptet Sensation White er fortsatt gøy. Kan vise det rundt, og denne her fikk likes denne. Alle digget det, og det var helt solide. Kastet det ut på Instagram uten å tenke meg om. Synes det var helt rått det. Bare popwalka videre i Oslos gater. Null stress. Plutselig, i inboxen min, så kommer det en melding fra en ung jente som skriver følgende. Hva er greia di? Og det slo meg ut. For hva faen er greia mi? Jeg gikk i knestående midt i Karl Johan og tenkte, jeg har jo faen ikke noe greie jeg. Jeg har jo aldri tenkt over det. Hva faen er greia mi? Hva er det jeg driver med? Kaster ut et Instagram-bild og bare, jeg er rå fyr. Hva er greia di? Hva faen er greia di? Jeg har ikke noe greie. Jeg vet ikke. Har jeg det helt? Hvor skal jeg begynne? Jeg greide ikke å summe huet mitt før hun da ender med å svare på sitt eget spørsmål. For jeg bruker for lang tid, så svarer hun da punktvis 1. Har du tillatelse fra vedkommende til å legge ut dette offentlig? 2. Du er nesten 50 år. Og disse 17-18-åringer, skaff deg et liv. Punkt 3. Humoren din suger. Og jeg bare, faen, jeg har jo ikke landet den der hva greia mi spørsmålet heller. Det er det største eksistensielle spørsmålet jeg noen gang har fått. Og jeg driver jo å tenke på dette, men nå skjønner jeg at nå må jeg svare fort, for hun her er ivrig. Så jeg svarer da i samme formel som hun skriver i, punktvis tilbake. Punkt 1, det er et screenshot fra NRK. Punkt 2, jeg er 32 år, bare for å legge den død. Punkt 3, på om humoren min suger, enig. For det skjønner jo jeg nå, at humoren min suger, jeg kaster jo bare ut ting uten å tenke meg om. Hun svarer da tilbake. Ja, er klar over at det er screen. Men igjen, om du har lest reglene, så vet du at du kan bli anmeldt om du ikke har bedt om tillatelse til de på bildet. Og her blir jeg redd. Jeg vil jo ikke bli anmeldt og komme i fengsel og bli en sånn offentlig dømt fyr som må inn, altså det, jeg har jo akkurat skjønt at jeg må tenke over greia mi og rette på det. Det er som Eirik Jensen som akkurat har blitt clean og så blir tatt. Det er jævlig irriterende. Så jeg blir jo helt sånn, ok, her må jeg slukke en fuckings brann. Så jeg svarer tilbake da, skjønner, men en vits om at de tilfeldigvis har på seg hvitt tøy er vel innenfor. Da kan vi heller fokusere på punkt 3, at humoren min suger. Det er jeg fortsatt enig i. Her prøver jeg å få det tilbake til humoren, bort fra anmeldelse. Hun svarer da videre. Problemet er at det er venninne mine, og jeg vet at ikke de har gitt deg tillatelse. Greit at du har sugen humor. Det har vært veldig mye på humor nå, det ble litt krenka faktisk. Men du må lese deg opp på normene og regelverket rundt det. Og jeg går inn på regelverket og ser, faen, jeg har jo dritet meg ut. Og så prøver jeg å finne normene nedskrevet, men det finner jeg faen ikke. Hun har outsmartet meg, jeg går på nasjonalbil, har dere normene? De bare, faen, vi har ikke det nedskrevet. Så her har jeg jo dritet meg fullstendig ut da. Så jeg skjønner at her må jeg bare svare igjen for å slukke brannen, så jeg skriver da, oppfattet, men ble de lei seg? Da har jeg kommentert at alle hadde på seg hvitt tøy. Jeg kan godt sladde fjesene. Prøver å være på tilbudssiden. Hun svarer da, er bare veldig unødvendig. Det er det som er poenget mitt. Ha det i bakhodet neste gang. Og her puster jeg ut. For første gang her føler jeg, nå løser vi det på sånn konfliktrådenivå. Ja, at det var ikke en anmeldelse, det ble ikke fengsel. Jeg klappet for meg selv også når jeg tenkte det. Her har du gjort det bra, Lars. Men jeg tenkte, jeg må likevel være veldig nøye på at hun forstår
at jeg forstår. Så jeg da skrev en litt lengre melding tilbake til hun. Hvor jeg skriver, helt enig, det skal jeg. Og jeg synes det er veldig bra at du står opp for venninnene dine. Sett i lys av mobbingen til for eksempel Mats Hansen, så er det viktig at folk hjelper en komiker til å forstå hvor grensa går. Og dette helst på vegne av andre. Hils gjengen og si at jeg legger meg paddeflat, og at det ikke var meningen å støte noen, da jeg påpekte at alle hadde på seg hvitt tøy! Hun svarer da: takk. Ingen sure miner. Ville bare si ifra. Ble bare veldig irr da NRK vrei om alt det de sa i tillegg. Tenk, ja faen, NRK vrei om alt. Jeg har jo fått sparken fra NRK for lenge siden. Tror hun at jeg jobber i NRK ennå, liksom? Så her begynner jeg sånn, åja, da må jeg svare for NRK. Da tror jeg skjønner at hun retter det til meg. Og her begynner jeg igjen, tenker for mye. Så hun svarer på sitt eget innlegg. Og husk at dette er helt sant, da svarer hun følgende: jentene synes det var veldig gøy, og om du hadde vært keen på å tagge dem, så hadde det vært veldig kult. Her ble jeg forvirret. Her trodde jeg hadde skjønt litt av greia mi, og prøver å pendle i riktig retning. Nå skjønner jeg ingenting lenger. Så nå igjen famler jeg blinde da, for å prøve å tilfredsstille denne unge jenten. Så jeg skriver, lager da et bilde tilbake og sender det som et svar, der jeg har da sladda fjesene dems, men tagga dem. En ny taktikk jeg har valgt å kalle sladd og tagg. Og da fikk jeg ikke noe svar. Og det dere ser der er jo at jeg lytter til unge mennesker. Det er jo det jeg gjør. Det er jo det min oppgave som komiker er. Jeg er jo ikke å komme inn her og tråkke folk på tærne og krenke folk. Jeg skal få alle dere til å le. Jeg skal helt speile selvfølgeligheter dere har tenkt på rundt middagsbordet. Og så skal jeg reflektere det. Og så skal vi stå og le en hel gjeng, helt unisont sammen til enhver tid. Det er min oppgave som komiker. Dere så kanskje at jeg har lagd mine meldinger i rosa og hennes i blå. Kjønnsnøytralt. Fuckings legende. Det er det jeg driver med. Jeg jobber med å få alle til å le til enhver tid. Og da er det jo et sånt type show. Jeg sa i sted at det ikke var et sånt type show, men det er det. Jonas, hva har du jobbet med? Mediegrafiker, ja. Hva synes du om dette, Trine? Det var kødder! Hva skjer her da? Caps? Kygo? Og du, hva jobber du med? Film, ja. Ok, wow. Nei, bare tuller deg. Audition. Og her, hva gjør du da? Konsulent. Nei, driter i deg. Men det er liksom, det er et sånn type show da. Det er det jeg mener. Nå har vi det gøy. Og hvis det er et sånn type show, så kan jeg faktisk kreve 550 kroner per billett. Oi, det var kjip. Og vi har jo allerede betalt. Slapp helt av, folkens. Under hele showet så kommer det til å være muligheter for å vipse penger, sånn at vi får den optimale prisen. Showet koster 550 kroner, nummer er 970-18309. Akt 2. En helt uforandret scene. Det ville vært naturlig å bytte scenografien mellom aktene. Det blir ikke gjort. Det er for øvrig kjæresten til Lars dere hører snakke. Og jeg driter i om Lars synes Gøy Rekel er et rart navn. Hvis jeg skulle laget humorshow hver gang Lars mener noe er rart, så hadde jeg ikke gjort annet enn å lage show. Nok om meg. Nå har min narsisistiske kjæreste tenkt å fortelle en historie om seg selv. Noe han, grunnet sitt kjønn, tror alle dere andre også automatisk er interessert i å høre. Jeg kondolerer. Den beste måten å beskrive mitt liv på er å se for seg at i det jeg ble født, så satte jeg meg rett inn i en Ferrari, så dunket jeg gassen i bånd, for så å kjøre i maksfart i 30 år. Men som i alle Formel 1-løp, så trenger bilen å kjøre inn til et lite pitstopp inn i depoområdet for litt dekkskift og mekaniske justeringer. Og etter 30 år for meg i maksfart også, så trengte jeg også et pitstopp inn i depoområdet, i mitt tilfelle, for litt følelsesmessige justeringer. Hodet hadde lyst til å bare kjøre videre, men det var noe inne i kroppen som sa sånn, «Har du holdt på i 30 år, nå er det på tid å snakke litt med seg selv, liksom». Helt greit, jeg tror det er sunt, ja, liksom. Men det var ingen som hadde fortalt meg at i alle disse 30 årene i maksfart i en Ferrari, så hadde jeg hatt en tom kasse hengende bak bilen i tau. Og når jeg nå for første gang hadde stoppet opp etter 30 år, så kom den kassa i maksfart mot denne Ferrarien.
Og nå var ikke den kassa tom lenger. Den hadde fylt seg opp med ufiltrerte følelser som bare matet inn i Ferrarien og fylte Ferrarien. Altså det var som plutselig alle verdens psykologer sto og kømma meg i trynet samtidig. Hvem er du? Hvor skal du? Hva slags forhold har du til mora di? Altså for første gang i livet måtte jeg ta mitt eget liv på alvor. Og det er det verste jeg noensinne har gjort. Altså hvis det er noen av dere som sitter her i dag som er i denne Ferrarien, så har jeg ett tips, og det er å kjøre på. Ikke faen finn på å stoppe liksom, gønn på. Altså jeg unner ikke min verste fiende måtte ta sitt eget liv på alvor. Vi skal ikke det. Det er ikke meningen at vi mennesker skal ta oss selv på alvor. Altså jeg har ikke eksempler hvor mange ganger jeg har da bestilt McDonald's-mat via Foodora på døra. Altså det er take away, taken away til meg. Altså skjønner du hva med greia? Tar imot McDonald's-mat på døra, går inn i stua. Jeg kan ikke ta mitt liv på alvor da. Det går ikke det. Altså jeg er sikker på at hvis jeg ligger på dødsleia, så er det mer verdi å skape en Snapchat-strike med en god kompis enn det å måtte ta mitt eget liv på alvor. Men det er det jeg blir tvunget til da. Jeg sitter i denne fucking Ferrarien, stoppa opp, ikke sant? Ta mitt useriøse liv på alvor. Og jeg har levd helt useriøst, det er det som er problemet. Så det er som å lete gjennom en sånn jævla, lete et allsangrefreng i et jazzalbum liksom. Du finner det faen ikke. En ting, det kan jeg si da, at jeg gikk veldig på trynet da jeg var 24 år gammel. Sånn ordentlig festa for mye, og det var helt karusell, og det varte et år, og det var mørke greier. Men det er liksom sånn, noe sier meg at jeg ikke har bearbeidet det helt riktig. Det skal jeg være ærlig på. Men det er ikke en del av showet. Det har ikke noe med dette showet å gjøre. For det var ikke den type ting jeg tenkte på da jeg drev med selvransakelse heller. Altså hvis selvransakelse hadde vært en person, så hadde det vært en slapstick-komiker. Det hadde vært Morten Ram som gled rundt på bananskall liksom. Det hadde det vært. For jeg tenkte ikke på de alvorlige temaene. Det var som Bøygen kom ned og sa sånn, gå utenom de vanskelige temaene. Tenk heller på den gangen du sto naken på et bord på et vorspiel tidlig i 20-årene. Hva du drev med da? Det må jeg sitte og tenke på. Så sitter jeg og tenker på, hva faen var det jeg drev med da? Hva var greia med i dag? Når jeg sto på et bord naken og ropte på gutta bare sånn, gutta, se på meg, ja! Jeg er en menneskelig gin tonic! Så stappet jeg en agurk i ræva, så styrta jeg gin, liksom. Human gin tonic, gin skin and bone and flesh tonic is fucking toxic! Der og da så trodde jeg var helt rå fyr. Trodde jeg var en levende legende i guttegjengen. Fy faen, det er rå! Men nå skjønner jeg jo alt når jeg sitter i en Ferrarien. Jeg var han fyren. Jeg var ikke en rå fyr, jeg var han fyren. Og det er jo det verste å finne ut i voksen alder, at du har vært han fyren. Jeg var han fyren som bodde i ett år hos en fremmed dame på madrass med alle klærne mine i en IKEA-pose ved siden av madrassen. Som jeg også brukte når jeg var ute og reiste, liksom. Der og da så var jeg sånn, fy faen, jeg er sånn bohem, jeg er sånn kunstner. Nei, nei, jeg var han fyren. Jeg var han fyren som var med en fremmed vennegjeng på nachspiel, og så skulle de til Marokko, så jeg bare, faen, det er kult, og jeg blir med, ja, jeg blir med. Bestilte billetter på nachspiel, og fy faen, det er kult, og alle bare, hei, hva dritings. Jeg var han fyren som stilte opp på Gardermoen en måned etterpå. Det hadde ikke de regnet med. Måtte nok en gang sove på madrass, for de bare, faen, skal du være med? Ja, selvfølgelig skal jeg være med. Jeg trodde det var kul, jeg var han fyren. To uker i Marokko med en fremmed vennegjeng, jævlig kjedelig vennegjeng. Jeg var han fyren som slåss på Alexander Kiellands plass, våkna opp dagen etter, bare faen var det jeg skjedde i går liksom. Jeg sto ikke opp for noen, jeg støtta ingen. Jeg bare var uenig om hvilken kebab som tilhørte hvem. Jeg er han fyren. Jeg er han 2 meter høye, tynnåra fyren, full av selvtillit, uten et snev av hemninger. Når jeg sitter i en Ferrarien da, så skjønner jeg også noe annet. At inni meg, så finnes det en kortvokst langhåra fyr. Full av hemninger, uten et snev av selvtillit. Og det var nok denne lille dvergen som gikk på trynet da jeg var 24 år gammel. Men han satt jo fastklemt inn i en 2 meter høy kropp i maksfart i en Ferrari. Han hadde ikke sjans til å bli hørt. Men akkurat som en godartet svulst da, så har han vokst seg større. Og er ikke lenger kun en lerkefugl. Han har blitt en fullverdig Nora som nå krever sitt oppgjør. Det er egentlig litt dumt, det er egentlig litt dumt, jeg må bare si at det er dumt at jeg har Henrik Ibsen som rød tråd her, for nå er ikke egentlig, jeg tenker ikke på Nora og Helmer, altså i et dukkehjem, her tenker jeg faktisk på det oppgjøret Nora gjør mot han fyren, Nora liksom, hva heter han fyren igjen? William er det den heter, det visste jeg ikke, men det er liksom sånn, Nora når hun gjør det, tar det oppgjøret, det synes jeg er det sterkeste vi har hatt i moderne tid, for hun har jo da fått alle disse nakenbildene spredt rundt omkring, ikke sant? Og at Nora Mørk bare eier den historien da. Jeg visste ikke at det var William han het, ja, men da er det jo... Det er kanskje første gang det er offentlig, men det synes jeg er sterkt, da.
Nå merker jeg at det ikke er noe vits i å være med i dette show lenger. Ja, Ibsen hadde alltid scenebeskrivelser, men nå er den vitsen ferdig. Og så er det jo typisk at den hvite heterofile mannen tar i bruk en kvinnestemme når han må ha en usynlig voice. Nei, fuck hvite heterofile menn. Jeg er ferdig. Takk for meg. Hva heter du for noe? Nei, du er bak der. Nei, nå tenkte jeg på han, ja. Den kan godt ta ditt navn også. Hva heter du? Hva sa du? Juliane, ja. Nå skjønner jeg hvorfor du ville si det. Det var et fint navn. Ja. Og du da? Kristoffer, ja. Da velger jeg Juliane. Juliane, vil du ha en øl? Ja, vær så god, Juliane. Du var så ivrig, skjønner du. Men det er bare hyggelig at du blir med, altså. Juliane, jeg har funnet ut at jeg er svart, ja. Ja, sånn går nå dagene. Lars Bratland har funnet ut at han er svart. Jeg ser at du ble litt skremt nå, Juliane. Du angrer litt på at du var så ivrig nå. Men nå er du en del av dette her. Og så er det mange som sier... Jeg kan innrømme det at dette er en delen i showet som kan gå alle veier. Såpass mye tror jeg dere har skjønt også. Men du har jo hatt showet mange ganger. Hvordan det har gått de andre stedene? Ingen kommentar. Men Juliane, jeg ser at du er litt skeptisk og sånn. Men jeg skal forklare deg hvordan jeg fant ut at jeg har blitt svart. Altså, det kommer jeg til. Men det hele startet, jeg måtte begynne å forholde meg til setningen «Du som hvit heterofil mann». Det var jævlig, du som hvit heterofil mann. Det var en setning som fikk veldig mye fart på seg etter MeToo-bevegelsen. Og jeg er feminist og veldig tilhenger av MeToo-bevegelsen. Egentlig to forskjellige setninger. Altså, jeg er feminist, punktum, og så er jeg tilhenger av MeToo-bevegelsen. For jeg er imot voldtekt og seksuell trakassering. Ja, men jeg er jævlig fan av MeToo-bevegelsen, altså, faen, altså. Altså, anklage, ja, ja, applaus for det, ja, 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 ja. Anklage holder, altså, det trenger ikke å bli dømt engang. Altså, bare kjør dem ned, altså, maktsyke mengd barbein på grus og vaklende rundt, det er sånn jævlig deilig bilde. Men uansett da, du som hvit heterofil mann, det var den setningen jeg ikke greide å slippe. Og det er kanskje jeg som er jævla dum her, og ja, det er mest sannsynlig, men altså, jeg fant liksom... Er det ikke helt sånn, er det noe vi har adaptert fra USA, er det ikke helt naturlig, ikke undertrykte årsaker til at det er flest hvite folk i Norge? De fleste innvandrere er fra Sverige, Litauen og Polen også, så begynte jeg å reflektere på dette her, så bare, ok, men hvis vi kategoriserer en heterofile mann i Norge i 2019 utifra farge, så må det også finnes en svart heterofil mann i Norge i 2019. Og Juliane, det skjønner jeg faen ikke hva her. Nå er du i hvert fall redd, det ser jeg. Men vi skal ha ditt, men jeg skjønner ikke det, altså. Jeg vokste opp så å si med bare utlendinger. Når jeg ser Insta-storiesen deres i dag, så er det sånn, se på svartingen i hvit bil, svartingen i hvit hus, svartingen i hvit cab, svarting, svarting, svarting. Og så er det en pakistaner, en bosner som legger ut storyen. Så jeg er jo faen ikke svarte engang. Takkars de som faktisk er svarte, de har jo blitt kuppa. Det må jo være rart å lese en VG-artikkel der det står at Carpe Diem sier at det er greit å rope neger på deres konserter. Altså, en norsk indre og en norsk egypter sier at det er greit at hvite vestkantungdom skal si neger. Det er rart. Altså, jeg synes, i hvert fall nå som jeg har blitt svart, så synes jeg det er rart. Jeg må få lov å reagere på det, liksom. Altså, igjen da, hvis politiet leter etter svart mann i 30-årene, så kan Megdi og Chirag ta det helt med ro, mens Jonis Josef fra Somalia, han må begynne å jobbe litt med det alibiet sitt. Så enkelt er det. Men Juliane, jeg skal ikke være helt idiot her og fordumme meg. Altså, jeg vet at svarting er liksom brukt som en samlebetegnelse for minoriteter som ikke kommer fra en typisk etnisk norsk familie. Det vet jeg. Men Juliane, jeg vet ikke om jeg synes det er positivt. Det er ikke positivt at nordisk motstandsbevegelse har mer respekt mot svarte folk enn det innvandrere har. Ikke sant? Ja, nordisk motstandsbevegelse, de er rasister. Det er jeg klar over. Men er det noe rasisten er gode på, så er det geografi. Altså, de skippet helt klart historietimene, men de doblet til gjengjeld geografitimene. Altså, de går ikke inn og drar allting over en kam. Altså, de går inn, det er bare egyptiske esel. Altså, de går i iransk rotte, kurdiske fitte. Altså, de går inn i den kurdiske byen Kirkuk, de. Så har de kjelsur på alle de forskjellige kurdiske klanene. De er helt sinnssyke. Altså, den beste rasisten kan gå her til deg, Kristoffer, og si sånn, åh, jævla Degos. Og Kristoffer, vanlig norsk fyr, går hjem og bare, Degos? Så tar du et søk på MyHeritage-test på nett, og så finner du ut, hva faen, jeg er 17% spansk. De er helt sinnssyke. Men fuck rasister selvfølgelig. Det er ikke dit vi skal, Juliane. Men jeg fant ut da etter hvert at jeg er svart. Og det går litt sånn i samlebetegnelsen svarting, som kommer da fra, som jeg sa, at minoritet som ikke kommer fra en typisk etnisk norsk familie. Og her begynte jeg å fylle alle kriteriene. Altså, jeg manglet helt selvfølgelig at jeg har utlandske foreldre, men det er en bagatell.
jeg begynte å føle, ikke sant, jeg kommer fra en drabantby, jeg vokste opp så å si med bare utlandske venner, mange av vennene mine ble fremmedkrigere, og mamma jobbet i helsevesenet, fatteren var arbeidsledig, og jeg bodde i en blokk, ikke sant, jeg har faen ikke bodd på mer enn 65 kvadratmeter hele livet, jeg mer svart enn de svarte folka jeg vokste opp med, de hadde jo fuckings hus, ja, de var mange i det huset, men de hadde faen meg hus. Så en dag så sto jeg og så meg selv i speilet, så bare, faen, Lars Bratland, du er svarte. Helt klart så er jeg jo helt åpenvis ikke svart i huden, men jeg er norsk nysvart. Det er en ny genre, da. Altså en ny sjanger, norsk nysvart. Jeg tror jeg er den første i Norge som er ute av skapet. Og så blir det rar stemning i publikum og sånn. Ja, men tenk på meg da, som åpner meg. Det er jo jeg som er modig her. Jeg skal jo bli hyllet av dere, faen, han står frem som norsk nysvart. Det har vært tøft, det skal jeg være ærlig på. Akkurat som homofile som kommer ut av skapet, de har ofte vært litt homofobe og sånn. Jeg var rasist. Jeg var blodrasist. Det var ikke den verste perioden min. Den verste perioden min var når jeg trodde jeg var afroamerikansk. Jeg gikk rundt med dreads og bare, uff, det var støkt, altså. Det var kulturell appropriasjon uten annen verden. Det kunne jeg ikke gjort i 2019. Da hadde alle begynt å skrive kronikker, og karrieren hadde vært ferdig. Det var helt krise, liksom. Ja, fy faen, prøvde å slå meg opp her på denne scenen som stand-up, afroamerikansk stand-up-komiker. Det var krise, altså. Jeg kunne aldri gjort det i dag. Men jeg har med et lite klipp, som jeg tenkte å vise dere. Har dere lyst til å se på det klippet? For da har jeg prøvd meg som afroamerikansk stand-up-komiker. Ja! Ja, men da snurrer vi det klippet, da. Ladies and gentlemen, please welcome to new scene and take your hands together for the Afro-American comedian Lars Oslo! So fucking good to be here, Oslo! Jeez! Oh, so many white people here today. What the fuck happened to the blacks? Is it a local sale on the local chicken pharmacy? See some brothers, I see you. Let's start this shit. White people always come to me and say, Lars, you're so good to dance. You're so good with your hips. You're standing with your legs like that. What's the magic? And I'm like, what the magic? What the fuck, dude? I'm standing with this, with my legs because of my MBBD. Yeah, you heard me. My big black dick. Yeah, you maybe think I have a stand-up show for you right now. That's true. But my big black dick is back home here. Yeah. Get back here, you hungry motherfucker. Get back here, you hungry motherfucker. Oh, jeez. You see, it's a wheelchair elevator here today. That's because my girlfriend is coming. And she came last night as well. So today she can't walk because of my big black dick! Whoa, I'm limping because of my big black dick. One last joke for you. People always say, like, Lars, what you prefer in the women? I do, what I prefer in my women? I prefer my women as I prefer my coffee. My big black dick! Thank you so much, Oslo. It's so been good, great. Thank you, thank you, thank you, Oslo! Jeg skjønner at ikke jeg kunne gjort det i dag, Julianne. Jeg tror det er rasisme. Jeg skal ikke være den som sier det jeg også, men jeg tror det. Så måtte jeg gi meg med den afroamerikanske perioden også, fordi at jeg var rett og slett for dårlig engelsk. Akkurat der har Vegard Harm kommet mye lenger i sin vei til å bli afroamerikansk dame. Men ikke sant, norsk nysvart, jeg tenkte jeg må gjøre noe positivt ut av det. Ikke sant, jeg må gjøre noe positivt med det. Så tenkte jeg, faen, kanskje jeg kan få jobb i NRK igjen. For det her er jo sånn kvotegreier, jeg vet ikke om alle vet om den utlendingen må jobbe. Så tenkte jeg, faen, kanskje jeg kan få et sånt program sånn av svarte, for svarte, med svarte, da. Jeg vet ikke om dere har sett det, men dere må scrolle veldig langt ned på nrk.no, sånn til 2014 eller et eller annet sånt, så finner dere en firkant der det står svart humor.
i caps lock, sånn at det helt tydelig for hvite folk at de ikke går inn der. Altså, da velger du svart humor, sånn at du ikke plutselig ikke ser disse folka, har de også begynt å jøgle? Så det helt trygt da, svart humor tydelig, og inn der så putter de alle utlendinger, så kan de få lov å leke seg inni der da. Kanskje jeg kunne fått et sånn program da. Og så hadde det blitt populært, for det blir ofte de programmene, men jeg hadde aldri fått lov til å være på gullerekka, ikke sant? Nytt på nytt, Lindmo, Ramferdig Gå, Martin og Mikkelsen, det er jo bare hvite, ikke sant? Jeg vet da faen, kanskje jeg er bitter, men det er noe som skjedde når jeg ble norsk nysvart, altså jeg føler på andre ting. Heldigvis har jeg ikke svart i huden. Ja, vi slipper den hverdagsrasismen liksom. Jeg satt ved siden av en sånn hverdagsrasist som bare drev og klaget over utlendinger og sånn, så sa jeg, du, slapp av, hva er verst da? Sitte ved siden av en svart fyr, eller sitte ved siden av en hvit fyr som nettopp har funnet ut at han er svart i karatedrakt? Da holdt den kjeft. Men jeg tror jeg har funnet ut hva den svarte, heterofile mannen i Norge i 2019 er. Det er en mann som lever i et land med et regjeringsparti som hver dag pirker borti nettopp det at han ikke er en hvit, heterofil mann. Det er jo vanskelig å være intrigert og gjøre business når du hele tiden føler deg uønsket. Mann blir som en villan, man får lyst til å skyte seg selv. Det er jo det Carpe Diem mener, men hvordan skal jeg forstå? Jeg har levd et helt liv som hvit heterofil mann. Privilegiert, det er jo ikke noe hemmelighet. Og nå som jeg har blitt en svart heterofil mann, så skjønner jeg at mine utlandske venner fikk en annen mulighet enn det jeg fikk. Og la oss være ærlig, jeg er fortsatt ignorant. Den eneste grunnen til at jeg har denne biten med i stand-up-showet mitt, var fordi jeg hadde lyst til å si «My big black dick». Don't call me white! Don't call me white! Den verste måten jeg kan dø på er om jeg blir skutt, og så viser det seg at det ikke var terror. Ja, det er det altså. Skutt, helt jævlig det liksom, men ikke terror, helt forferdelig. Altså, det hadde vært krise liksom. Altså, ja, men det er ingen som bryr seg da liksom. Altså, i teorien da, så kan noen av dere skyte meg her og nå. Jeg mener at jo mer jeg har dette showet, jo større er sannsynligheten. Og jo lengre nord jeg kommer med dette showet, i hvert fall større sannsynlighet, det er ingen tvil om. Men noen av dere kan skyte meg da. Men nå har jeg mikrofonen i hånda, ikke sant? Så da blir det et angrep mot ytringsfriheten. Og da blir jo alle verdens journalisters runkemateriale. Altså, da er det bare kronikk på kronikk, og bare fy faen, hva er det som har skjedd? Det er et angrep mot ytringsfriheten. Kronikk i BBC melder seg på, hele verden melder seg på, liksom. Og da går jeg fra å være en middelmådig komiker til å bli en fuckings legende. Da får jeg statue. Kanskje ikke statue, men jeg får en sånn byste i hvert fall. Det kan jeg få, en liten byste av meg selv, liksom. Men så viser det seg da, at den av dere som skyter meg bare var litt sånn ustabil, så det var ikke terror. Og de sakene blir jo markert i nyheten med sånn caps lock i rød skrift, ikke terror. Og folk gir faen. Å, jeg var ikke terror, ja. Jeg kjente ikke Lars engang, ja, men det driter jeg i deg, så samme faen det, liksom. Altså, folk gir totalt faen. Altså, jeg må bare si det før jeg går videre. Byste, har dere tenkt over det siste? Altså, det er en ganske rar oppfinnelse. Altså, det er da en statue fra brystet opp, som heter byste. Jeg skjønner ikke, det er kanskje bare meg, men faen, det er rart, liksom. Ja. Og det får du kanskje hvis du dør, da, hvis du er heldig. Utifra min lange hals, så får jeg mye for penger, i hvert fall. Det er det eneste jeg vet. Men jeg er akkurat lik selv, ja. Altså, jeg leste en sak på vg.no fra Schweiz, der en fyr hadde gått til angrep med motorsag på helt tilfeldige mennesker i den sveitsiske byen Schaffhausen. Og jeg bare, faen, det er terror. Ringte dama, nå er de her i gang igjen, disse muslima. Faen, gjør de her, ja, vi selger noen våpen, og vi er med noen kriger. Men skal de komme til våre land, da? Ikke sant? Hissa meg opp, og hun var med. Og så plutselig ble saken markert på vg.no, ikke terror. Scrolla umiddelbart videre. 360 fuck off til alle Schaffhausen motorsagoffere. Kunne ikke brydde meg mindre. Fuck dem liksom. Altså, vet du hvor lite jeg brydde meg? Jeg gikk rett ved siden av, så var det VGTV-klipp som jeg klikket meg inn på. Så rett etterpå, og vært i fyr og flamme, så jeg en dame som heter Fungine trene med Vegard Harm. Jeg satt og så på en Fungine som bare tok noen squats eller noe sånt med Vegard Harm. Det var jævligst jeg noen gang har sett. Så lite brydde jeg meg. Jeg mener det, altså, hvis jeg dør og får i bystet, altså, jeg mener, jeg vil ikke ha det, for det er mer et hån enn hedring, når jeg tenker meg om. Har du sett, ofte på museer, så står de her oppå en sånn jernstang, har du sett det? En jernstang som kun indikerer hvor resten av kroppen kunne vært, hvis personen var verdt det.
Altså, du ser helt klart at kunstnerne har nok talent til å lage en fullverdig statue. Bare ikke fått nok penger. Det er mer et hån enn hedring. Jeg skal faen ikke ha noe byste. Tenk hvis det er Ida Fladen og Kristine Danke som skyter meg. Petre Danke og TV-personen litt Ida Fladen skyter meg. Og så viser det seg at de er utilregnelige i gjerningsøyeblikket, så de slipper fri. Da håper jeg de podder og liksom vlogger og faen gjør alt det greiene der, og at folket liker og sympatiserer. For da får vi virkelig ta tempen på hvor langt vi har kommet hva gjelder åpenhet rundt psykisk helse i dette landet her. Altså, altså podden til Kristine Danke, Noia, får mye bedre navn når den heter Noia enn nettopp skuttegjerd en fyr. Og når hun sitter da i intervjuer med da for eksempel Tone Damla, ikke sant, så sitter Tone Damla der med Kristine Danke, Damla deler noe om angsten, og da sier alltid Danke sånn, åh, det var akkurat sånn jeg også følte meg. Mye mer tyngde når hun kan si sånn, det var akkurat sånn jeg også følte meg da jeg var utilregnelig i mitt første gjerningsøyeblikk. Og har ikke Ida Fladen og Katta fått nok likes, og de må være hjemme på grunn av krystallsyke, får de i hvert fall likes når hun sier, jeg må være hjemme i dag, jeg nettopp skutte jeg Lars Bratland. Det er ditt vi må. Vi må jo til mord. Vi er ferdig med angst og depresjon nå. Litt vondt i magen. Angst, sliten mer enn ett døgn. Depresjon. Vi må til mord. Vi må i hvert fall til at Christian Valen blir erklært psykisk syk. Nei da, han er bare litt sånn artig og gæren og litt sånn dust han. Nei, han er jo psykisk syk. Men han får ikke lov til å komme frem som psykisk syk. Nei, nei, det er Ida Flad og Kristine Danke, men han gærneste av dem alle som står og skyter ned bad. Han er bare litt dusj han. Han klir fitte gæren. Men han er ikke, nei, men han har jo ikke sagt at han er psykisk syk. Nei, fordi han er psykisk syk! Det er jo ingen som er psykisk syk som går ut, jeg er psykisk syk! Det er så psykisk syk at han ikke vet det selv! Vi må til mord. Jeg skal fortelle deg litt, jeg har jobbet 4 år på akuttpsykiatrisk mottak som sykepleier. Jeg skal forklare deg nå en gang for alle hva psykiatri handler om. Har du liksom gått en lang dag, du har så mye tanker i hodet at du sliter litt med å sove og sortere tankene? Schizofreni. Har du sittet i en bil, kjørt den langs en lang landevei, og liksom mistet liksom følelsen av tid, sted og rom, og våknet liksom brått, oi, det var ubehagelig? Psykose, bror. Ikke gå på en fest og gå hjem for du ikke får helt taket på festen og sånn. Du har sosial angst. Slapp av. Hvis du står på et bord og putter en agurk opp i ræva, du er ikke dritings, du, det er manisk. Og dagen etterpå var du ikke sliten da. Du er ikke fyllesjuk, du er depressiv, du er bipolar. Ikke sant? Og selvfølgelig tafsa du på en dame, men slapp av, det er sosiopati. Det er en diagnose, lik og del, motherfucker. Vi trenger flere folk som deler, og så får heller de som kan å komme halten etter. Fuck dem, liksom. Ok, hvis dere skal lage en byste av meg når jeg dør, så lag det for faen hvertfall de motsatt vei, da. Sånn at det er anklene og føttene som defineres. Og så putter en jernstang oppå det. Og så kan bruke sin avantgarde-stokk eller et eller annet sånt. Putter noen betaldetektor unna, og kan selge til campingplasser. Jeg tar faen, jeg. Poenget mitt er at jeg vil ikke dø ung. Da faen om jeg må snakke med dere for at dere skjønner at det er poenget mitt. Jeg, Lars Bratland, vil ikke dø ung. Største frykt er å dø ung. Jeg vet liksom sånn, hvis man dør, og så dør jeg en bilulykke, og så går folk i begravelse og sier sånn, å, heldigvis så følte han ikke noe smerte. Jeg vil ikke det. Jeg vil at dere skal se hverandre i øya og si sånn, fy faen, dette var det verste han kunne tenke seg. Og så skal dere gråte, han ville ikke dø ung, og så tappet han faen meg ung, mens dere gråter. For hvis jeg må ta mitt eget liv på alvor mens jeg lever, skal faen meg dere gjøre det når jeg er dev. Jesus Christ, om dere skal liksom. Men jeg har dessverre sånne improteatervenner og sånn, så jeg vet at de står og kribler i beina deres fordi at de skal opp og spille på minnestunden. Sånn der, å fy faen, nå skal jeg. Og minnestunden har så vidt gått i gang, så bare sånn, hei, vi er improgruppa til Lars. Dette er en veldig trist dag, men jeg hadde lyst til å bare hedre Lars med en liten impro-scene. Håper det er greit. For å spille impro så trenger vi litt hjelp av publikum. Kult at det er så mange som kom i dag. Ok, hvor er vi? Dere er i min begravelse, sett dere ned og gråt som normale mennesker. Jeg skal ikke ha Martin Beyer Olsen opp med løsbart og parrykk som bare sånn, dette var yndlingssketsjen vår! Jeg skal ikke ha det! Jeg føler meg for unikt å dø. Hvis jeg dør sammen med en god venn av meg som dere også kjenner, så håper jeg dere er litt sånn, åh, faen, det var kjedelig med Ferdinand, liksom. Men faen at Lars gikk, ja. Ikke sant? Det er der jeg vil. Jeg føler meg for unik til å dø. Altså, jeg har flyskrekke. Ikke fordi at jeg er redd for smerte eller for kvinner og barn og tragedie. For at jeg forsvinner fra denne verden. Det er det jeg er redd for. Altså, jeg kan sitte og se på kjæresten min i øya før vi flyr og tenke, håper jeg overlever denne flyturen.
Jeg gir totalt faen i hun liksom, for jeg er helt ærlig. Kunne ikke brydd meg mindre. Altså, de der flyvertinene som sier, og flyvertene som sier sånn, hvis det blir otomangel, så kommer otomaskene ned. Husk å ta din maske først. Ja, selvfølgelig! Jeg tar min, hennes, albuen i trynet. Så faen, hvis det er et barn i nærheten, så skal jeg faen meg suge ut det siste oksygenet det barnet har. Jesus, altså, jeg er for unik til å dø. Det er det som er poenget mitt. Og jeg skal være ærlig med dere mens jeg er her, og det filmes jo selvfølgelig, så la meg si det som det er. Jeg, Lars Bratland, sliter med en personlighetsforstyrrelse. En narsissistisk personlighetsforstyrrelse. Og jeg har lyst til å lage en podcast for å nå ut til andre med narsissistisk personlighetsforstyrrelse. Sånn at vi kan bli en runkering der vi spruter hverandre i trynet og deler og liker våre andre ting mens vi skryter av oss selv. Men for å lage denne podcasten så trenger jeg penger. Så jeg vil igjen minne om telefonnummeret mitt. 970-18309. Det er bare å vippse, for jeg trenger masse, masse penger. For meg er det gøy og viktig å tulle med åpenhet rundt psykisk helse. Jeg tror også det er sunt. Men på et eller annet punkt i det showet her har jeg hele veien ønsket å snakke om smellen jeg gikk på da jeg var 24 år gammel. Det er helt sant. Jeg har sagt at jeg ikke hører hjemme i denne historien her. Det er en løgn. Som med alle andre som har fått en psykisk trøkk, så har man et behov for å snakke om det. Det er bra at vi snakker om det. Det er bra med åpenhet. Men det er forskjell på å være åpen og være utdannet psykolog eller lege. Men personlig så har jeg aldri vært svakere og mer forvirret enn det da livet mitt gikk på trynet da. Det er mange årsaker til at alt gikk til helvete med meg. Altså, jeg var fortsatt på landslag i karate. Jeg hadde begynt med stand-up og improteater. Jeg jobbet fulltid som sykepleier. Jeg festet alt for mye. Jeg husker pappa sa, det var bare et tidsspørsmål før jeg gikk på trynet, og han fikk rett. Plutselig kom angsten, kvalmen, hodepinen. Jeg trodde jeg skulle dø. Og det skal vi, alle skal dø, hvis det var det dere satt og ventet på å svare på. Alle skal dø, og alle sliter, alle som sitter her og har gått på trynet, kommer til å gå på trynet, alle har sitt i livet liksom. Men hvis du er komiker og har gått på trynet, men ikke greier å lage noe humor på det, så er det bare en dårlig komiker. Så enkelt er det, du kan ikke gå for å slutte å gå på show og vente på den ektefølte og alvorlige delen. Det kommer ikke til å skje. Altså, alle sliter, sånn er det. Altså, da jeg gikk på trynet, så fikk jeg anbefalt av legen gå tur på Sognsvann. Og jeg gikk der opp på dagtid, jeg. Fy faen for et sted. Altså, jeg må ikke finne på å gå rundt tur på Sognsvann på dagtid. Depresjonskjern, kaller de det. Altså, faen for å kjøpe lykkepiller i pølsebua der. Altså, den første jeg møtte var en sånn otokolbe rundt halsen, som bare, jeg skal greie en runde. Det er helt jævlig. Nakne yogafolk, at det er krise der oppe, liksom. Det er som å gå en suicidal stolek rundt det vannet. Hvem er den første som hopper? Det er helt jævlig, så hvis dere sliter i livet, gå opp dit da, pirk noen på skulderen og si, kan du være så snill og fortelle meg noe trist sånn at jeg føler meg bedre? Ikke kom på humorshow. Vi kan ikke ta oss selv så på alvor at det går inn i humoren også. Altså, dette er ikke noe fuckings monologforestilling. Dette her er, ja, det er akkurat det, er et godt spørsmål. Men dette her er humorshow med Ibsen som rød tråd. For faen. Og jeg vet at dere skjønner at det ikke kommer til å dele en alvorlig storyen, liksom. Dere vet jo at vi er i femte akt. Per Gynt, ikke sant? Han er på båten med passasjeren, ikke sant? Og det er forlist, og de klamrer seg fast i en liksom planke i vannet, og de vet begge at en må slippe taket for at den andre overlever, ikke sant? Blir det Per Gynt som overlever? Eller er det passasjeren som overlever? Er det Per Gynt som overlever? Eller er det passasjeren? Det er jo selvfølgelig så overlever jo Per Gynt, for man dør jo ei midt i femte akt. Men passasjeren, han dør. So someone tell me why so serious, serious, why we so serious, oh why so serious, serious, when did we get like this, I still remember, we weren't grown up like this, oh, oh, why so serious, serious, why we so serious, oh why. What if those things don't last?
And I wanna live with no regret. Akt 6. Ja, akt 6 er i gang. Slapp helt av, det er siste akt. Akt 6 er siste akt. Hva er akt 6 da? Ibsen var jo kun kjent for å ha 5 akter. Ikke et vondt ord om Ibsen, altså, men det er null problem med å lage den 6. akt. Jeg bare skrev 6, så bare var det i gang, på en måte. Så jeg vet faen hva han dreier med. Men det er litt dyrt å trykke opp en ekstra. Irriterende dyrt, egentlig, men... 6. akt da, hva er den 6. akt da? Det er den forklarende delen. Den Ibsen burde hatt i sine stykker. Ikke sant? Ja, jeg elsker Ibsen, jeg anbefaler alle til å lese det i voksen alder, for det er faen meg så bra. Men han burde hatt den 6. akt som forklarer hva han driver og prøver å fortelle. Altså da jeg leste Gjengangere, nydelig stykke, jeg bare, faen, det er jævlig kult. Det er liksom sånn, handler om den evige fasiten, at vi ender opp som våre foreldre, trodde jeg. Helt til en fyr som heter Osvald da, i det stykket som kommer fra Frankrike, jeg bare, faen, det er my man. Han følger, jeg elsker han fyren der, han kommer liksom inn der, og jeg heier på deg i det stykket her. Osvald blir plutselig veldig rar. Og bare rarere og rarere. Hva faen er det som skjer med Osvald nå liksom? Så setter Osvald seg ned i stua til mora si, så sier han, mor, gi meg solen. Hvorpå mora svarer nei. Og så dæver han. Og så er stykket ferdig. Hva faen skjedde med Osvald? Jeg må jo google det. Hva faen skjedde med Osvald? Åh, han hadde syfilis, liksom. Det var det det var. Åh, ja, det burde jeg skjønt da, mellom tekstene, at Osvald hadde syfilis. Bare skriv det, faen meg, ett ord. Skriv at han hadde syfilis, da, så er det jævlig mye lettere å henge med. Og så, på det notet så mener jeg da at Tutti Frutteland er ikke oppe for tolkning. Det er ingen som skal gå fra dette forestillingen her og gå ut og bare si til sidemannen sin sånn, åh, det var jævlig bra da, men det var jo akkurat noe Ibsen kunne skrevet. Nei, så lavt synker jeg faen ikke. Jeg skal forklare dere alt helt tydelig. Dette er et stykke, et humorshow, eller kall det hva faen du vil, jeg har skrevet utifra noe jeg opplevde som en 30-årskrise. Jeg følte meg som en gynt, en som lette og lette, og som lata som. Jeg er ikke lenger ung, jeg har blitt eldre, men jeg har opplevd noe, et slags resultat skissert av Jung, en slags 30-årskrise. Jeg er en voksen mann på 32 år, som hver dag han legger seg, sover med en bamse. Det er helt sant. Som heter Tedor. Slags angstbamse. En trygghet, liksom. Den har jeg med når jeg er ute og reiser også. Det gjør jeg. Og hver gang jeg legger meg, hvis jeg har behov for å snakke med meg selv på en måte, så snakker jeg med en fantasiperson som heter Tutti Fruttiland. Og det er navnet på barndomsrommet mitt, helt siden jeg var liten. Ikke sant? Og så er jeg ikke i barndomsrommet mitt lenger, men det har blitt en slags energi. Så når jeg snakker med Tutti Frutteland på kvelden, ja faen, jeg burde skjerpe meg der, og det var dårlig gjort, Lars, og alt sånt. I stedet for å snakke direkte til meg, som er så jævlig naken og brutalt, så snakker jeg med Tutti Frutteland da. Som er en slags visir for mine egne følelser. Altså jeg vet at det ikke er en reell person, Tutti Frutteland, jeg er ikke gæren. Det er et veldig ugunstig tidspunkt å avkrefte at man er gæren med en bamse i en karatedrakt på en scene, det er jeg klar over. Men det er sånn det er, altså enebarn har ofte med seg fantasipersoner lenger i livet enn folk med søsken. Ikke til det er 32, det er jeg helt enig i. Det er bare, det er PST-mat. Det er jeg helt enig i. Det er ingen på karatelandslaget som sto, og andre på karatelandslaget som sto sånn, og manna seg opp til kamp og bare, kom igjen Tutti Frutteland, og gå vi klir til! Ingen som gjorde det. Ingen som sitter nervøs på et fly og bare, kjære Tutti Frutteland, la meg overleve. Det er ingen som gjør det. Det er jeg fullstendig klar over. Men da jeg opplevde som en 30-årskrise da, det kom i trynet mitt det, og så greide jeg å takle det. Jeg kom meg gjennom det, på sett og vis. Og da jeg la meg en natt da, så tenkte jeg, faen, dette er bra, så det er første liksom voksenopplevelse jeg har hatt, som jeg greide å mestre. Så tenkte jeg, du, nå er det på tide å kvitte seg med fantasipersonen din. Så da tenkte jeg, dette showet skal faen meg hete Tutti Frutteland. Men Jonas, Tutti Frutteland, det er fortsatt meg, ikke deg. Jo, litt grann nå, for da kjenner vi hverandre litt.
Tutti Fruttiland er fortsatt noe jeg bruker for å være en best mulig versjon av meg. Tutti Fruttiland har jeg brukt helt siden jeg var liten. Tutti Fruttiland skiller utbrenthet fra sliten. Tutti Fruttiland er konklusjonen og refleksjonen. Og når jeg er alene, da er jeg Lars. Men Jonas, jeg er aldri alene. For Tutti Fruttiland er der alltid. Tutti, gi meg solen. Han svarer fuckings ja han. Og så lever jeg videre. Det har vært veldig hyggelig at dere kom. Setter utrolig pris på det. Dette har vært et kjempefølsomt prosjekt. Nå føler jeg at jeg har vært meg selv nok. Er fuckings nok.